Mære Riddersand Folkestad var i likhet med mange andre 7.-klassinger, ja til og med 6.-klassinger, på Snøhetta. Og det var sest gruppa i år, og det jo i år også tisje opp at den tradisjonen med gang på Snøhetta. Det var litt lurve værmelding her, men vi var glad når vi så toppen i det fjerne når vi kom innover. Og det var ganske brukbart fra starten av, selv om det bles en hel del på turen innover. En bua ved innsteget. Her ser dere de sitter rundt omkring. Går det bra bort på her? Vi er ikke våken, Arne. Sitten Ole Dagfinn oppe og masa da, vet du, så... Ja. Slik er det. Etter matpausen så en liten pep-talk, så begynner vi da å klive opp lia. Da legges opp en strategi der oss går 100 høgdemeter i slengen. Så tar oss en liten pause, sånn som her på 1900, og samler kreftene litt rann, og tar de pep-talkene som er nødvendige. Og storparten tykker det er en grei måte å komme seg opp, og da går det rundt 20 minutter med gåing, og så tar vi en 5-minutters pause. For den som går seest og skal film og gjøre litt sånt innimellom, så blir pausen nok så kort, men det går bra. Ole Dagfinn skal ha ros for den måten han er innført. Jeg brukte bestandig fær og gang en time og så tok jeg pause. Her er vi kommet på 2000. Det er jo en milepæl for fryktelig mange. Og da begynner vi så gang vi er at derifra med alle sammen faktisk på den turen her. Det bles bra, selv om det ser bra ut innimellom. Her ser også Berit prøve å få på seg jakka, og det er ikke akkurat noe spøk for henne, men hun får vel til slutt. Hvis vi går vi herifra, så går oss 100 meter til opp på 2100 meter. Når vi kommer dit, så nærmer oss da snøfeltet, og tar da sest biten i ett. Ja, nå entrer de snøen her, og vi har med oss alle sammen. Det er fantastisk bra i den vinden som er. Jeg målt nedpå her at det var 11 sekundmeter, eller meter i sekunda, og det er i hvert fall ikke noe mindre her. Og her har oss altså alle med oss foreløpig. Dere ser det på måten de er kledd på, og med hetta og det hele, at det er ikke akkurat noe sånn solbadevær. Går det bra med det, Berit? Nei. Nei. Går aldri bra med meg. Hvor lang tid har du? Her ja! Og nå skal jeg snart gå inn sammen med de bakerste her, men hvis man får med alle på den filmsnutten her, slik at det går an å kjenne at seg når dere får se det etter hvert. I lia så blåste den 10-15 meter i sekunde. Men her oppe så målte det faktisk over 21 meter i sekunde. Og det var utrolig stritt når vi gikk her, sånn utsikten er fin ned mot iskjerna. Og det var nok mange som streva her, og av og til så måtte den være litt alvorlig for å få den til å fortsette, men gleden er jo stor når den kommer opp mot toppen, sånn som her. Og det som var godt var jo at det roet seg betraktelig akkurat oppå toppen her. Mange som er nok så slitne her, men du verdens min hvor godt det er når den da omsider kommer seg helt opp. Og jeg ser en tydelig tegn på her, selv om summe er nok så vaklevorene på slutten her.
er spesielt i dag, det er at absolutt alle som tok bildet av det på båten kom seg opp. Og her er det faktisk litt rann mindre vind. Nede her så målte over 20 meter i sekundet. Det vil jo si at vind passerer med en, mellom 70 og 80 kilometer i timen. Det var mange som har problemer med å stande opprest, men nå er altså alle sammen kommet opp hit. Det synes jeg er en god prestasjon. Det er første gang i år. Ja, første gangen i år siden på dagfinnet at alle sammen har kommet opp. Og så var det noe godt at det ble litt mindre her da enn nede her. Var ikke det? Har det gått bra? Jeg har mest av ikke være her, og det har blæst like mye. Så jeg er fornøyd med det her. Selv om det var fint opp på toppen, og det gikk an å sette seg ned rolig og åta matpakka si der, og se litt på utsikten mot Vesttoppen, Hettbyggen og Midttoppen, og bortover mot Staren, og bakover mot Trollheimen, og ned mot Iskjenna. Og mange fornøyde fjes var det å se, men det drog på utrolig med skoet, og så og kom fra ny gryta, så en liten pep-talk, så var klar til å begynne gang nedover. Og det var på høy tid, fordi at skodda kom og var tjukk som en graut, når oss gikk nedover. Det ble kjølig viktig å holde kontakten hele tiden med hverandre, slik at oss ikke kom bort for hverandre. Og jeg tror mange i grunn fikk forståelse for det at oss var nødt til å være litt streng på det her med luke og slike ting i forsamlinga. Og etter hvert som oss kom videre nedover, så ble det litt grann likere. Men og humøret steg, og de så jo slutt. Etter hvert alle sammen, men jeg tror det var godt å komme seg på bussen, og jeg så bare fornøyde elever på bussen. Tusen takk for turen alle sammen.